Velkommen til BPA-seminar. Takk for det. Vi er så heldige å ha ordføreren i Ullensaker her, og vi har fått lov til å stille deg to spørsmål. Ullensaker kommune har lenge hatt BPA, og nylig innførte dere fritt brukervalg i kommunen. Vil du anbefale andre kommuner å innføre fritt brukervalg på BPA? Definitivt. Det handler om selvstendighet og brukerens valgfrihet. Og for oss er valgfrihet helt grunnleggende. Derfor har vi innført BPA og fritt brukervalg i Ullensaker. Kan du si tre ting som er bra med BPA? Det ene er jo at det er en individuell frihet i det. Det andre er at det gir den enkelte bruker en mulighet til å styre sitt eget liv. Og det må være en grunnleggende premiss i 2017. Og det tredje det er at det handler litt om samspillet mellom mennesker. Og da handler det også om trygghet. Og for brukeren så er trygghet helt grunnleggende. Og når man da velger hvem man vil ha inn i sitt eget hjem, så ligger det en stor oppside i det. Tusen takk. Ja, det er greit.